Hei, jeg heter Ada og jeg leder i Senterungdommen. I dag har jeg vært byråkrat for en dag på Landbruksdirektoratet. Det har vært utrolig artig. Jeg har fått lov til å søke om produksjonstilskudd for en gård i Levanger. Og i tillegg har jeg lært mye om hvor komplekst arbeidet de gjør her er for at vi skal ha matproduksjon i hele landet. Så her er vi ca. 200 ansatte som jobber med forskjellige tilskuddsordninger. Vi jobber med importvernet, med ja, egentlig alt som har med den statlige forvaltningen av landbruk på da. Ok, så her kan du søke produksjonstilskudd. Nå tenker vi at du er en bonde i Levanger, og så kan du selv bare finne ut hva slags type gårdsdrift du tenker at du har. Det er spennende. 2 dekar jordbær, hvor mange kilo blir det? 2000 kilo fra 2 dekar. Oi! Det blir, og så får du kanskje litt fløyte fra de kyrene. Ja, ja, ja. Søvig, det må vi ha. Det er altså på Levanger som man har det. Da tror jeg jeg har de dyrene vil ha. Det er melkekyr, ja. 25 av dem, 50 lam, 70 år, og 20 bikuba. Ja. En god kombinasjon, en bra gård. Ja, ja. Veldig fin sånn. Men hvordan har tilbakemeldingene vært foreløpig med det å gå over til elektronisk og nye søknadsskjema? Tilbakemeldingen både fra kommuner og fylkesmenn har vært positive. Ja. Er de fornøyde? Mm. Og overgangen til 100% elektronisk søknadsprosess har gått bra. Ja, det er så bra. Det er jo kjempeviktig. Altså, hvis det blir enklere, så er det jo mer tid å bruke ut på åkrene og jordene og i arbeid, ja, i stedet for på papiret. Mm. Mm.